stort sett ikke gidder å bade. Har du problemer med å omgås overdreven positive folk? Du er ikke alene, vi er mange som har det sånn. Er du den typen som liker å sitte, sitte inne og pimpe når sola skinner? Er du av typen som er svar for sport, men bare på skjermen? Sharon.